Mor, når jeg sørger meg til bunns i vin, er det ikke overlevd, men ulevd liv. Du som bar meg inn i livet, er mitt livsverk bare dette, finne hender nok og håndtak nok til å bli båret ut av det? Far, er ikke mer hos deg å hente enn først på dødens terskel å få antatt liv, en rite verdt tre terningprikker, av jord kommet, til jord bli, av jord igjen oppstå. Ikke mer enn denne umiskjennelige ferten av forretning, ikke mer enn denne umiskjennelige ferten av forrotning, og den duft jeg debuterer under, dekkduft, for å kunne operere fritt, fritt som en fiol.